Hei alle sammen. Har du en drøm om å bli hestetrener og reise rundt og undervise? Vel, i denne videoen skal vi se litt på hvordan en typisk kurshelg kan være. Mistet nøglen oppi kaffekoppen. Yes! Da bærer det oppi kurs. Dette Hawk Horsemanship. Det ble ganske mye kjøring i løpet av et år. Og veldig mye stress. På sommeren så er det jo hele uka med treningshester, og så er det bare hive seg går i helgen og går på enten konsert, for jeg spiller jo konserter også. Vi spiller gitar i masse forskjellige band og synger og står i. Det er enten det, eller så er det helgekurs. Og det er så å si hver eneste helg. Det har vært hver eneste helg siden jeg var 18 år. For de siste årene så har jeg måttet roe ned litt. I sommer som var, så hadde jeg fri i en helg i måneden på sommeren. Og planen til neste år er å roe ned enda mer og ha andre hver helg fri. Så jeg kan ha noe tid med familier. Hele vinteren så er det jo bare helgene jeg jobber. Det er jo ikke sant, men det er i hvert fall ikke hestetrening da. Så hele uka så er det jo privattimer eller kontorarbeid, kurs, dagskurs, litt sånne ting. Men det er i hvert fall litt mer stille enn det der på sommerdagen. Og dette har altså bedrevet hele mitt liv egentlig. En ting som jeg kjenner veldig på det, de siste årene. Jeg har jo alltid hatt amerikansk bil. Altid hatt automatgir og cruisekontroll og hatt det greit når jeg kjørte jobb. Og så for et par år siden, så av økonomiske grunner, skulle vi ha en litt billigere bil da å kjøre med. Spesielt med all den pendlingen jeg gjorde på dagtid i uka, med hester i trening og alt. Så kjøpte jeg den bilen her, en liten varebil. Men det jeg merker er jo nå som jeg kjører veldig mye på disse helgekursene. Det ble mange timer i bil, så ble jeg ekstremt sliten av å kjøre sånn bil som spletter. Savner veldig å ha en ordentlig bil å kjøre i. Det kunne jo fint kjøre 7 timer og gå ut av bilen og ikke være sliten. Men skal ikke kjøre for lang tur før du blir sliten av å kjøre sånn bil som spletter. Veien fra hestekurs i dag, så skjerte motoren seg. Totalt motorrass. Nå har jeg stått og frøst i mange timer, og så har Tor-Arne kommet meg til unnsetning. Nå, alt det som går bak i bilen min her, det går strødd ut over, det skal inn i den lille bilen der. Om det går, det vil tiden vise. Bra spett. Da er bilen tømt. Jeg skjønner ikke at vi vil passe igjen bilen. Det er masse bra. Så, tror jeg finner en ny bil da. Ja, da ble det en ny bil da. Jeg sa jo det. Da, farvel til den gamle. Her er den nye. Så en ting som er litt rart da. Folk er jo ikke så vant til at folk går rundt kledd som cowboyer i Norge. Jeg har gjort dette her siden jeg var 18 år. Og nå er jeg vel kommet til et sånt punkt hvor jeg er ganske vant til at folk ser rart på meg. Og jeg glemmer litt grann at jeg går litt annerledes kledd enn det folk pleier å gjøre. Så av og til så ser jeg at folk ser litt overrasket på meg, så tenker jeg, oi, har jeg noe i tennene, er bare det som er galt, og så, oi, nei, stemmer det, jeg går kledd som cowboy, ja. Men jeg har jo alltid vært cowboy. Fatt vel ut av i 9-årsalderen at jeg ville bli cowboy. Det er ikke alle som tør å være seg selv, da. For meg så var det helt naturlig. Jeg har aldri vært redd for å skille meg ut i mengden og gå mine egne veier. Det er en ting som bare har vært veldig naturlig for meg da, og det er en ting jeg er veldig glad for. Og det er nok litt sånn at, ja, hvis alle går så løper jeg, og hvis alle løper så går jeg. Jeg er ikke redd for å skille meg ut i mengden. Og det skulle ønske at flere gjorde det, og bare følte drømmene sine og tørte å gjøre det de ønsker å gjøre. Men ingenting er umulig, det tar kanskje bare litt lengre tid. Jeg har aldri hatt noen tanke om å bli best. Jeg har bare syntes det har vært veldig gøy å grave i det, og se hvor det fører meg. Vær veldig åpen for å bare la det ta meg dit det fører meg. Ikke redd for det ukjente. Men det var en ting som folk er redd for, som jeg har lagt merke til. De klarer ikke å være helt til stede i arbeidet sitt med hesten, fordi at de er så redd for omgivelsene.
Nå er jeg bevisst på omgivelsene mine. Det er jeg. Men jeg er ikke redd for dem. Jeg må ikke glemme det at hester har overlevd i 50-60 millioner av år. De er også veldig klare over omgivelsene sine. Og jeg tror det er en av de viktige tingene som vi kan gjøre med hester. Det å ikke prøve å passe på at de ikke lærer. Det jeg mener med det at folk vil gjerne skjerme hesten sin fra å gjøre galt. Ubevisst. Jeg tror ikke de tenker veldig over hvorfor de gjør dette. Men de prøver å stoppe hesten fra å gjøre en situasjon som kan bli gal. Jeg er helt motsatt. Jeg vil gjerne at de lærer den situasjonen, at de opplever den situasjonen, at de kommer ut på andre siden med nerder. For hester lærer er fare. Nå, jeg sier selvfølgelig ikke at vi skal utsette dem for fare. Ikke oss selv heller. Så kanskje det handler mer om å lære seg hvordan vi skal takle de situasjonene, så at vi tør å la hesten gå inn i det og erfare av det. Sånn, da vi innom westernbutikken.no. Svingt da på vei til kurset. Ja, jeg hadde lånt meg en sånn her, hva heter det for noe? En sånn støvel, hva heter det for noe? Sånn til å blokke ut støvler med. Ja, fikk låne gratis, og det er bra westernbutikken.no. Men nå skal jeg kjøpe meg en hatt, hva skal vi kalle det, hatteholder? Det skal du få siden du sa westernbutikken.no. Ja, tusen takk. Så her er greia, vet du. Hver gang jeg flyr jo ofte til kurs. Og så må jeg sende hatten gjennom denne sabla maskinen, og jeg mistet en hatt på grunn av det. For at de skal jo alltid, for det første så legger de jo hatten med bremmen ned. Det liker jeg jo dårlig. Og hvis du legger den veien, så kan den dette ut av maskinen. Men nå har jeg tenkt, hvis jeg har med den, setter den ned i denne kassa, og så setter den og sender den gjennom, så går det kanskje bra. Så det den nye planen min. Tusen takk! Så da får vi teste det. Den får jo plass i carry-on på flyet. Supert! Det blir bra. Ja? Takk. Nei, men da må vi suse videre, vi. Ja. Tusen takk. Ja, selv takk. Vi snakkes med. Ha det, dere. Ha det. Da bærer det videre. Sånn, og da skal vi rett og slett videre til i all verden er det vi skal hen. Der. Overnattingssted i Asker. Hvor skal vi sove nå? Skal vi sove i Asker, og det skal være 10 minutter ifra kurset. Nå ser jeg vi er fremme om 1 time og 42 minutter, og nå er klokka 2, 3, 4, da er vi der til 4, det er jo perfekt. Og så starter kurs i kveld klokka 6. I natt så har vi lagt oss inn på Airbnb. Oi, det er trist. Kjører vi forbi grava. Dødskip plass. Burger King? Ja, det er innenfor. Gå på mat. Veldig godt med mat. Jeg synes det er veldig gøy å jobbe med noe som ser resultatet kjapt til meg. Det er veldig kjedelig å jobbe med ting som ikke egentlig helt ser hvor det bærer hen. Det som er så gøy på disse kursene, det er å se forandringer. Bare på, altså, kursen går over 3 dager, men den ene dagen er jo bare teori. Så bare på 2 dager, å se forandringer på dyr og mennesker, hvor fort det skjer. Og se den gleden som folk får. Få hjelp til å komme videre. Jeg føler meg utrolig privilegiert. Jeg skal få lov til å stå og være med på den prosessen. Og veldig takknemlig for det. For at jeg er der, det er helt fantastisk. Jeg er så glad på folks vegne. Tenk at jeg skal få lov til å hjelpe på dem, det synes jeg er helt fantastisk. Altså, jeg har reist hele Norge rundt siden jeg var 18. Jeg har så å si vært i hver eneste krinkelkrok som er i Norge. Jeg tror det er bare én plass jeg ikke har vært, og det er Sogn og Fjordane. Der har jeg fremdeles ikke vært av en annen grunn. Så hvis det er noen i Sogn og Fjordane som vil dra meg opp dit, så er jeg klar. Jeg prøver så godt jeg kan, for hvert kurs, at folk skal være med på det som skjer, at de forstår det. Hvis jeg prøver så godt jeg kan, uansett hvilket nivå et menneske er på, prøver å ta dem med på en reise til å forstå de tingene som skjer i løpet av kursen. Det er veldig mye informasjon. Om det er tilfeldig eller ikke, så føler jeg i hvert fall at jeg oppnår det mer og mer, at folk er med på det som skjer. At de forstår det, og jeg tror kanskje det gøyeste er da å se det 7-milsteget som folk kanskje får når de forstår det.
hva de må gjøre, hva de kan gjøre og hvordan det fungerer. Så det gøyeste er vel kanskje å se der store forandringer. Det er klart, det er det som er gøy, det er å se en stor forandring. Jeg har ikke noe spesiell call for helgen annet enn å jobbe med de folkene som kommer på kurset med det de trenger hjelp til. Guide dem der hvor de trenger hjelp. Og det er jo litt sånn av den ekle tingen med å være trener. Det er at min jobb er å pirke på folk og fortelle dem hva de gjør feil. Det er også min jobb å skryte av dem. Men jeg skal gjøre det jeg kan for å motivere dem til å gå videre, inspirere dem, for å vise dem der hvor de trenger å bli bedre. Og det er ikke alltid en kul situasjon å være i, for av og til så kan det bety at du rett og slett sover folk. Men det er da jeg prøver å tenke at jeg er ikke her for å være vennen til disse folka. Hvis det var en venn de ville møte denne helgen, så da er de på feil kurs. Jeg er her for å trene dem. Og det vil si at jeg må ta på meg den litt ekle oppgaven med å fortelle folk hvor feilene de sine er. Og det trenger ikke være negativt, men det kan, som jeg sier, det kan såre folk å høre det. Men opplevelsen min er at jo mer jeg direkte og ærlig er med folk og peker på det, jo mer takknemlig blir folk. Og det er sikkert for at de allerede er gått inn i den. Når du først melder deg på et kurs, så er det jo for at du vil vite hvor du kan bli bedre. Nå er vi like i nærheten av der vi skal holde natte. Jeg lurer på om det er det huset her. Kan det være villaen? Det tror jeg det. Hun synes det var gøy å få besøke oss hos Airbnb da, naturligvis. Ja, det var veldig, veldig gøy. Jeg må skaffe. Der er det. Ok, hvor parkerer vi? Jeg må bare linseveske. Ja, ok. Linseveske, faktisk. Men hva er det som ligger der da? Det er linser. Det er litt skummelt å bare... Ja, den var litt skummel. Jeg tror ikke du skal gjøre det, Torane. Nei, jeg tror heller ikke det. Her var det jo digg da. Her er det jo kjempefint å holde kurs. Det er jo perfekt! Nei, nå skal vi jo sikkert få liv i den skjermen, så da kan vi egentlig ha lys her. For det er at du kan koble til via... TV-kontroll, og så er det... Det er Apple TV her! Ja. Ja, ok, men hvis det er Apple TV, så skal vi klare oss dette. Da blir det jo dritbra. Hawkfix? Ja. Det funker! Den døra åpner seg. Hallo? Hæ? Hawk? Ja? Ok, det spøker deg litt. Hva er nå? Det spøker deg. Hva er nå? Når du var her inne, var den døra åpen? Åpen? Nei, men det er jo folk her. Ah, ja, ok. Ja, det er jo det. Ah, ok. Herregud, altså. Jeg begynte å lure, da. Nei, jeg blir helt fjernet. Jeg blir helt fjernet, da. Og vi kurser jo da i det her skumle ordet horsemanship. Som er et veldig misforstått ord. Kanskje, for mange. I mange år så prøvde jeg å unngå det ordet så godt jeg kunne, for jeg vet at opp igjennom så har det vært mange folk som har tenkt at dette er alternativt, og heksekunst, og sirkus, og alt mulig rart av tanker som folk måtte ha. Så en ting som vi vet at hester er litt annerledes enn oss på, de er ikke så opptatt av utseende. De er ikke så opptatt av hvordan de ser ut selfier, og om de har det dyreste hodlaget, og hvilket merke de har. De er ikke så opptatt av om de kommer nybørsta på jobb, eller hva du skal kalle det for noe. Dette er jo ting vi bryr oss om. Enda hesten er jo nydelig å se på, så er ikke det noe som de går og tenker på, hvordan de ser ut. Så der har vi en ting som hesten ikke tenker på, hvordan de ser ut kosmetisk. Og vi har lett for å... Jeg prater om det der med menneskeliggjøring. Vi har lett for å se alt rundt oss gjennom det filtret vi selv har opplevd livet. Altså vår egen hjerne. Alle dere har deres egen opplevelse av livet. Deres egen historie, deres egne traumer. Alle har vi traumer. Og det definerer dere. Og det skumle er at da følger vi ofte vår egen magefølelse. Når den magefølelsen vil være helt individuell. Ikke sant? Du kan ta et scenario, la mange forskjellige folk se det scenarioet, og så vil folk føle forskjellig om det. Og da er det vanskelig å si at det er riktig eller det er galt. For det kommer an på hva du selv, hvilket filter du ser dette igjennom. Så vår magefølelse er basert på to ting. Hva vi har opplevd, og hva vi er av natur. Nei, veldig kult å være tilbake igjen på kurs. Det er alltid gøy. Altid gøy å komme tilbake igjen til å se folkene har sett før. Og kjempekult at du vil arrangere kurs igjen. Da må vi ha gjort noe riktig. Ja. Du er ikke helt skremt enda. Nei, absolutt ikke. Ja, nei, jeg synes det er kjempegøy alltid, selv om jeg har vært med på faktisk tredje kurset mitt nå. Ja.
så er det utrolig ålreit å friske opp litt. Ja, kult da. Men allikevel så kommer det jo noe nytt hele veien. Du sier jo ikke ordet det samme hver gang. Det blir aldri likt. Nei, så, så det er veldig greit. Jeg er veldig spent på de neste dagene nå også. Ja. Så det får vi finne ut av hvordan vi deler opp og hva vi skal jobbe med. Ja, det finner vi ut av. I neste pause må vi kanskje prate litt om det og lage oss noen planer ut der. Nå er det kaos. Ok, dere. Tida flyr så fort. Vi må kjøre på videre. Nå må dere ikke være redde for å spørre spørsmål underveis. Det synes jeg dere har vært flinke til. Bare fortsett med det. Nå skal vi inn i dypet på noe som jeg nerder på. Jeg synes dette er kjempegøy. Jeg håper dere også synes det er like gøy. Nå skal vi inn og se på hjernen. Jeg tenker jo mer vi forstår av hjernen, jo mer forstår vi hvordan ting henger sammen. Men det er gøy. Det er jeg kjenner jeg like gira enda på ting som jeg har pratet tusen ganger om. Jeg synes det er kjempegøy å dele av det, og jeg synes det er veldig gøy å... Og når folk stiller spørsmål og liksom... hjelper de til å forstå det store bildet, det synes jeg er kjempegøy. Det er veldig gøy. Når vi oppregulerer, speeder opp kroppen vår, så har vi sympatisk opphisselse. Da produserer vi stresshormoner. Jo mer sympatisk opphisset vi blir, jo mer stresshormoner. Og jo mer vi går opp i det sympatiske, jo mer går vi opp mot å kjempe eller å flykte. Så vi må ha noen stresshormoner bare for å bevege på oss, bare for å ha noe tankegang, bare for å være til stede og ha noe som skjer. Så må vi ha sympatisk opphisselse. Jeg synes folk var flinke til å stille spørsmål. Det synes jeg er veldig gøy. Da er det mekkeren. Da er det mekkeren. Skikkelig fin dag i dag, med sol og alt mulig. Og vi er her på første kurs da, sånn, i praksis. Det vil si, det aller første som skal skje nå, er at vi finner noe kaffe i det. Jeg er nødt til å ha på morgenen, og så klikker jeg! Må ha kaffe på morgenen. 100 meter. Ah, nei, jeg sov så godt i natt, altså. Ja, det var et spesielt sted. Du, altså, jeg kjenner jeg blir litt interessert til å finne ut av hvem disse her folkene sover hos her. For at, tenk deg på all den samlingen de har av ting. Det er jo et museum å gå i når jeg kikker på ting. Så tenker jeg, hvem er det som er interessert til å skaffe seg disse tingene her? Det må være noen spesielle folk som jeg har lyst til å finne ut av meg. Jeg så hvilke bøker de hadde i hyllene, og det er sånn der. Har de kjøpt disse bøkene fordi at de vil framstå som annerledes personer? Altså at de vil være kule? Eller er de kule? Det må vi finne ut av i neste episode av Sporløst forsvunnet. Ja. Nei, jeg vet ikke. Hæ? Nei, fiskebolle, det holder ikke det med situasjonen der, altså. Her har vi fått ikke noe kaffe. Vil du se reisemålet til høyre? Ja, det holder ikke! Det er ikke kaffe der, for faen! Skal vi se. Ja da, de kjøss. Her er det jo veldig mye kaffe. Åh, kjøss meg. Ta til venstre. Ja, bensinstasjoner. Jeg vil ha en bensinstasjon. Gi meg en bensinstasjon. Uno X? Nei, det har jeg jo heller ikke. Circle K i Sandvika. Vær så grei å ha kaffe. Ja, jeg tror det er en god dag da. Kjør mot øst. Øst, ja. Da finner vi bare frem kompasset, sånn at vi vet hvor øst er. Øste
Der Circle K. Ja! Ja! Hun klarte det igjen! Du enda god til slutt, da. Det skal du ha. 100 meter, ta til venstre, ta til venstre, deretter, ta til venstre. Ja, ta til venstre, ok, skal vi det? Ja vel, og så skal vi ta til venstre igjen. Skal vi ta til venstre nå? Ta til venstre, ja, okay. Deretter, ta til venstre. Ja, hallo, og så ta til venstre igjen. Okay. Ta til venstre igjen? Nei, men da kjører vi bare hen. Her da. Ah! Skal du ha kaffe? Ja, faktisk, tror jeg. Ja, deilig. Nå skal det bli godt med kaffe. Operasjon kaffe er snart fullført. Og vi går nå inn i siste fase av kaffe. Pokko. Og det gjør vi uten å søle. Ja, det gikk. Sånn. Sånn, da var det løst. Den vet jeg ikke hvor du skal ha. Den får du holde. Vær så god. Det lokket der er litt sånn småspooky. Det har jeg ikke stå på. Ikke drikk. Du må bare ha den til pynt. Sånn. Å, herregud. Det, ja, det er sånn det faktisk er. Det er sånn det er i virkeligheten. Det er alltid sånn. Skal gå en tur, og så mister han halve parten på veien. Så. Ah, nei, det var bare en. Ja, ok. Ja, så greit. Da var det gjort. Nå skal vi bare opp i rundpaddocken, og så starter vi kurset der. Det er en hest som... Redd for vann. Vi starter med dem, og så skal vi ned i dalen etterpå. Er vi alle mann alle? Ja. God morgen, alle sammen. God morgen. Da kan jeg egentlig bare samle dere rundt paddocken. Hvis du tar oss og bare gjør det du pleier å gjøre hvis du skulle ha vasket hesten, og så ser vi hvordan det er. Hvor er det verste problemet med å spyle hesten, egentlig? Kan du gjøre det en gang? Jeg kan prøve. Jeg har ingen forhold til denne hesten. Vi kjenner ikke hverandre. Så jeg må la denne hesten bli kjent med meg. Og la denne hesten få noe tillit til meg. Så vi skal gjøre nå. Vi skal spørre hesten. Om vi får lov til å ta på hesten med stokken her. Så stiller jeg meg opp sånn at hesten kan se meg. Og så spør jeg, kan jeg få lov til å ta på deg? Og når hesten viser et tegn til bekymring, så tar jeg stokken vekk. Dette kaller vi for fase 1 av tilvenning av hender og utstyr. Og ser vi slikking og tygging. Og jeg lar hesten få lov til å ha en stemme. Når dette forandrer ikke hva hesten syns, men det bygger tillit. Det bygger tillit til meg. Det bygger tillit til at hesten kan få lov til å si nei. Og den ser at jeg ikke overkjører de grensene der. Som vi dessverre veldig ofte gjør, for at vi tenker ikke over dette. Så jeg spør igjen, kan jeg få lov til å ta på det? Ta det vekk ved bekymring. Hester spør oss egentlig et spørsmål hele tiden. Er dette farlig? Er jeg i trøbbel? Er det farlig for meg? Trenger jeg være redd? Og det er spørsmål de stiller oss hele tiden, og stiller til livet, og stiller til alt som skjer. Alt vi trenger å gjøre er svare på det spørsmålet. Og hvordan svarer vi på det spørsmålet? Ting er ikke farlig. Resten av flokken står og spiser, hodet er ned hos alle sammen. Ok, det er tydeligvis trygt. Det er det beste vi kan gjøre for et flukter. Bare vise at ting er ikke farlig. Du trenger ikke være redd. Du er trygg. Jeg skal passe på deg. Det finnes ikke noe bedre belønning for et flukter. Begynner å bli bedre. Så jeg sa det jo i går at dette er jo ikke et kurs for hester, det er et kurs for mennesker. Og det vil si at nå skal vi gå mye fortere enn det jeg egentlig ville ha gjort. For jeg ville jo brukt dager på å etablere dette forholdet. Bygge opp disse tankene til de var sterkere.
lenge før jeg ville introdusert noe vann. Så hvis jeg nå tar fase 1, bare her ute i lufta, så er det stresset. Nå hvis den ikke kvitter seg med det stresset, og vi bare fortsetter, så kommer vi til å pushe den hesten ut av toleransevinduet. La oss ta den skuldra til hesten, og så tar vi fase 1. Ok, jeg trenger oppmerksomheten din. Følg med. Fase 1. What? Ok, la oss gjøre fase 2, selv om jeg synes det er å gå litt fort fram. Ok. Så jeg spiller her. La oss følge med på nervene. Der. Der blunker hesten. Vi har en fryktlyd. La det slippe. Ja. Men ser du alle oppbyggingene vi har gjort til dette? Klarer å gjøre at det er lettere for hesten å være i toleransevinduet sitt, og lære. Bra. Målet er ikke å spyle hele deg hele dag. Vi har gått alt for fort fram, men vi ser hvordan det virker. Veldig fornøyd med den økta her. Veldig gøy. Velkommen til Bakkearbeid trinn 1. Når Bakkearbeid trinn 1 er et program som vi har laget for å gjøre det enkelt for hester å lære, og enkelt for mennesker, forhåpentligvis. Og det er et steg-for-steg-program i en rekkefølge som er sånn at hver øvelse vi lærer hesten leder videre til neste øvelse. Og uansett hvor du er eller hvor hesten er i sin utdannelse, så vil du kunne følge dette programmet her. Det er det magiske med programmet i den rekkefølgen her. Du skal ta en hvilken som helst hest og kunne kjøre dette programmet her og få en trygg hest på bakken. En fantastisk hest på bakken. Du ønsker minimum en 4-er i karakter på hver øvelse, før du egentlig kan gå videre. Men det får vi ikke til i dag. Dette kurset er jo ikke for hester, det er for mennesker. Så det dere får i løpet av dette kurset her, det er egentlig nøkkelen til å jobbe disse tingene videre. Og hvis du har en hest som kan hele bakkearbeid trinn 1, husk på bakkearbeid trinn 1 kurerer 9 av 10 problemer på bakken. Det skaper en trygg hest. Få den hesten til å holde avstand og vise at her er grensa vi ikke kom innenfor her. Nei, ikke gjør det. Hvordan dere løser det, I don't care. La meg gi dere et par ting dere kan gjøre. Dere kan ta på dere skjørt og danse hula hula. Tror ikke det kommer til å hjelpe. Men hvis det hjelper, for all del, gjør hva du vil. I don't care. Men noe som kanskje hjelper, du kan klappe i hendene mot hesten. Som regel så vil et fluktdyr rygge unna, for hva i all verden er det? Ja vel, da er målet oppnådd. Du kan hoppe opp og ned. Av og til så funker det. Du kan klappe i sidene. Du kan ta stokken, så kan du vifte opp i lufta. Av og til så rygger de unna for å se hva i all verden er det. Fint. Hvis grunnmuren slår sprekker, så raser hele huset. Dette må være på plass først. Så nå håper jeg det. Mange av dere opplevde at her er det faktisk litt å jobbe med. Ta tak i det. Jobb med det. Få det på plass. Takk for timen. Da tar vi lunsj, og så er det gruppe 2 om 3 kvarter. Nei, men så bra da! Det var så gøy! Ja, det er jo kjempegøy. Det var ikke forventet dansk. Det er så... Jeg vet ikke, jeg bare... Ja, men så bra! Hvordan overtar vi? Ja, da var det jo veldig grunnleggende ting vi gjorde da. Mm. Men du fikk noe ut av det? Ja, ja, absolutt. Ja. Han er jo litt høy innimellom. Ja. Så jeg synes det gikk kjempebra. Så bra. Veldig gøy. Ja. Gleder meg til å se dere igjen i morgen. Det gjør vi også. Ja, så kult. Takk. Ja, dette her ble jo... Jeg skal filme når du ramler opp. Ok.
vi jo havnet litt på overtid, men det gjorde ingenting. Det som forbauser meg litt, da, det er litt gøy. Nå på den første timen så er det så grunnleggende ting jeg tenker at av og til at folk blir litt sånn, åh, ja, men dette er kjedelig. Men det motsatte skjer. Altså, vi tar tak i grunnmuren av ting som bare må virke. Og når folk skjønner det, så bare blir de glad. Og så ser de allerede ting nøster opp. Men det er jo det, ikke sant? Hvis huset har en dårlig grunnmur, så kan hele huset rase. Så det er veldig gøy, da. Det er veldig gøy også. Lærer alltid noe nytt her, altså. Men jeg føler jeg lærer mer om mennesker, og det er vanskelig. Det er hester. Det var lett hvis jeg bare skulle jobbe hester. Men ja, det kan være en utfordring av og til med mennesker. Men det er gøy, da. Usynlig leietag, husker du det? Nå er det akkurat som å ha en tilknytning til hånda mi. Som han følger med bare tanken. At tanken hans her er connectet til meg. Det er det jeg vil ha. Så det er ikke bare tøylen. Det er også følelsen av hvor mye han er til stede i øvelsen. Det er en god trygghet når vi skal ri, at vi har nesten står og venter på beskjed. Veldig mange ulykker skjer under på avstigning. Dette løser veldig mye, og det er ikke en hest som plutselig eksploderer og tar av gårde. Så nå som vi har sympatisk opphisselse, dere, så kommer de skjenklene til å bli veldig mye bedre nå. Vi kommer til å få litt mer framdrift i de skjenklene. Begynner du å merke det allerede, Louise, at når du klemmer inn beina, så skjer det noe? Det er det jeg snakker om. Nå er det bare det motsatte med å få den hesten også til å nedregulere og kvitte seg med det stresset. Det som er overflødig og for mye, det skal bort nå. Det er det neste vi skal jobbe med nå. Greit. Ok, da kan du og Louise bare sitte og bøye hesten fra side til side. Og det siste vi skal gjøre nå før vi avslutter det, nå skal vi ha en liten samling. Så nå er dere med dere også. Dere kan bare sitte der og bøye mens vi snakker. Har det vært gøy da? Så bra. Plan for morgenen dere. Klokka 9, gruppe 1. Klokka 10, gruppe 2. Klokka 11, gruppe 3. Og så er det lunsj fra 12 til 1. Så repeterer vi gruppe 1 klokka 1. Gruppe 2 klokka 2. Og gruppe 3 klokka 3. Og så er vi ferdig. Men uansett, da var jeg ferdig for i dag. Gleder meg til å se dere i morgen og se forskjell når hestene har fått sove litt på det. Og menneskene. Tusen takk for i dag, dere. Halla, gutter. God dag, god dag. Takk for sist. Går det bra? Ja, det er kult da. Action. Se på den fader. Det er moro å se litt liv. Ja, det ble det liv. Må vi hilse på to andre? Ja, vi skal hilse allerede. Å, ja, ja, ja. Ja, ja. Det er gøy. Er du fornøyd? Ja, egentlig det altså. Det må jeg si. Det er jo lange dager på disse her kursene her. Så nå etter kurset var ferdig, så dro jeg ut og hadde en privattime.
skal vi se, jeg spiste jo frokosten min da i lunsjen på kurset, klokka 12. Og så fikk jeg dyttet inn med ett pizzastykke i det vi raste ut for å reise på den privattimen. Og nå klokka 7:30. Og først nå skal vi spise middag. Så en ting som veldig koselig jo det at Roger Sunde, min gamle mentor, dukket opp på kurset og hilser på, og nå skal vi ut og spise middag sammen, så det kjempekoselig. Og angående Roger, altså jeg hadde aldri vært der jeg i dag hvis ikke det hadde vært for Roger. Roger har hjulpet meg så mye på min vei i å bli hestetrener, og var et stort forbilde, og er det enda. Så det bare så hyggelig å være sammen med Roger og Mimre, og vi har gjort så mye rart sammen. Tenk, jeg synes det helt sykt, men vi har jo kjent hverandre i 20 år. Det skjønner jeg ingenting av. Jeg føler ikke at jeg så gammel en gang. Men ja, da skal vi i hvert fall ut og spise, og så etter det så det vel kvelden. Så er det en ny kurs da i morgen. God morgen alle sammen. Klokka nå rett over 7, og ja. Våkna jo alt for tidlig da. Våkna opp klokka 6, fikk ikke sove mer. Men ja, og vi var jo sent hjemme i går etter at vi hadde vært og spist bær og går. Tror vi var her sånn 10:30, tror jeg. Så da var det jo ikke mye igjen da, så da gikk vi og la oss. Og nå er det bare å pakke sammen og komme seg videre opp på kurs igjen. Og så er det jo bang, bang, bang resten av dagen. Jeg har sovet kjempegodt i natt. Ja, begge nettene har jeg sovet veldig godt. God seng og... God frokost i dag. Det viktig med et sunt og godt måltid å starte med dagen med det. Nei, jeg pleier ikke å spise frokost, men akkurat nå fikk jeg bare lyst på. Nam, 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 inn i min mage. Hvordan var dette? Det beste har smakt i hele. Best frokost smakt i hele? Mhm. Lurer på hvordan dette blir. Vi er ikke sammen med deg. Har ikke peiling. Da tester vi det. Går det bra alle sammen? Ja. Så bra. Ok, da skal vi gå videre i bakarbeid trinn 1. Går det veldig fint. Jeg synes folk er flinke. Gøy å se hva de får til. Se for deg at dere holder en OK mot dere selv. Da har du tøylegrepet. Men du har lillefingeren bak. Ja, det er tøylegrepet. Ja. Må ikke nødvendigvis, men når du gjør sånn. Her er det sterkere. Så, åpner vi hånda. Jeg holder OK-en. Vipper de tre fingrene under. Men det er det han gjør. Det er for langt. Så ok, si at jeg lansjerer hesten den veien. Ja. Jeg vipper opp hånda. Jeg legger stokken under og oppi. Den hånda, den foten, inn foran hesten. Nå vrir jeg meg. Peker ny vei, drar av tauet.
Ta-da! Nå har jeg byttet hender. Og jeg kan nok se resten den veien. Dette går jo kjempefint. Nå har vi tippet litt avanserte øvelser og ser at folk er litt gira på dette greiene. Det minner jo nesten om karate-trening, ikke sant? Med alle dette her bevegelsene og hvordan vi holder fingre og alt det. Men det er gøy at folk er gira. Veldig kult. Kul gjeng. Dette er forskjell. Dette er det vi vil ha. Det er det mentale vi vil ha. Skrape en vane. Første gang vi introduserer noe forresten, så er det første gang. Andre gang, så er det på vei til å bli en vane. Og tredje gang, så er det en vane. Sånn gjennomsnittlig, så er det det som skjer. Og husk på, dere skal jo ut en økt til. Så tredje økt, da får vi virkelig se vanens makt, rutinen og hva som skjer. Ja, da var alle de første øktene ferdig, og så er det lunsj nå. Så blir det noe pizza og noe gjør, det skal bli godt. Og så er det jo en runde til. Så nå er jeg veldig spent på å se hestene på runde to, og sånne ting er i dag. Det er alltid den mest spennende timen. Bakpart. Hvor der er peker. Vekk med bakpart. Ser dere hvordan jeg bare tilter hodet litt for å få vekk den bakparten? Gi og ta. Nå skal vi over i trav. Jeg går over i trav. Flott. Ikke la hesten passere dere. Jobb i trav. Ikke passere meg. Opp i trav igjen. Flott! Vi skal ned i skritt igjen. Yes. Bra. Skjønte dere øvelsen? Når det fungerer bra i trav for skritt, så kan vi også gjøre overganger til galopp. Ok, dere. Nå er det søndag kveld. Klokka er fem. Kurset er over. Jeg er akkurat ferdig med å pakke ned. Alle har reist. Og nå er det over for i dag, altså for denne helgen. Nå har jeg bare 4 timer å kjøre hjem i dag. Og det kan variere alltid hvor lang tid det tar. Noen ganger når jeg flyr, så går flyene sånn at jeg kommer ikke hjem før på mandag. Jeg er ikke hjemme før mandag kveld. Men ja, nå regner jeg med å være hjemme. Skal vi se. Sånn i 9, 10, 11 tida. Jeg kommer helt an på hvor sliten jeg er. Hvor mange stopper jeg må ha på vei hjem nå, men... Nei, det er egentlig bare en 4 timers tur hjem, og så er det over. Så jeg håper dere synes det har vært gøy å følge med i helgen. Så vet dere litt hva et sånt liv som dette består i. Takk for denne gang.